Hei! Etter tre lange uker med retting vi endelig ferdig med å rette eksamen i sammensatte tekster. Karakterene vil være tilgjengelige på Studentweb fra mandag 21. mars. Noen rakk aldri å levere inn denne oppgaven, og noen stryker på denne eksamen. Derfor har vi valgt å sette opp en ny utsatt eksamen allerede 15. april. Med innleveringsfrist klokka 14.00. Det ligger en egen liste under denne videoen som man kan melde seg opp til ny utsatt eksamen hvis det er interessant. Dere som har strøket kan bearbeide deres besvarelse og levere den på nytt til ny utsatt eksamen. Derimot, hvis du har fått en karakter du ikke er fornøyd med og ønsker å forbedre karakteren ved å gå opp til ny eksamen, så må du levere et nytt eksamensprodukt, sier eksamensloven. Så du kan altså ikke levere den samme oppgaven en gang til hvis du ønsker å få en bedre karakter. Så har vi hatt den første peer review-oppgaven vår. Det synes vi var veldig spennende. Noen har fått ikke godkjent. Mer informasjon om dette kommer etter påske. Da skal vi faglærerne gå inn manuelt og vurdere de oppgavene som ikke er godkjent, og hvis de fremdeles ikke er godkjent, så får man en ny frist og mulighet til å levere på nytt igjen. Ny informasjon om neste peer review, det kommer en ny video i uke 13. Det er Nils Håkon Nordberg som svarer på spørsmål til den modulen vi jobber med disse tre ukene, nemlig vurdering for læring. Og det er han som svarer både i Canvas og på Facebook-gruppa vår. Da ønsker jeg deg en riktig god påske når den kommer for deg, og så ses vi om ikke så veldig lenge igjen.